Da er vi på dag to av utfordringen Kilmanjaro 2014, og ikke minst Birkebeineren 2014. Som dere ser langt baki der, så er jeg ikke alene ute i skogen. Jeg har ikke gitt opp håpet ennå på at dette skal være mulig å få til. Men etter tilbakemeldingene og på den videoen jeg la ut i går, så håper jeg at det er flere som vil henge seg på og ta den store utfordringen. Det kommer mer informasjon etter hvert om hva dette her kommer til å gå ut på og med hvem. Men jeg kan love deg at det kommer til å bli en ekstremt spennende tur til Birkebeineren 2014 og Kilimanjaro, hvis du vil være med på det også. Så stay tuned.